Jeg har lyst til å starte med å fortelle en historie. Se for deg at du en gutt i en helt vanlig kirke. Så nærmer du deg 10 år, så merker du at praten blant gutta i klassen begynner å nærme seg liksom, hvor pene jentene i klassen er. Har du sett henne, eller? Så tenker du liksom ikke noe mer over det, og så går liksom tida, og så skjønner du mer og mer at jo mer gutta prater om jentene, jo mer legger du merke til guttene. At du kjenner at jentene, jeg er ikke interessert engang. Og så bytter du ungdomsskole, og så får du masse nye folk i klassen. Så går det litt tid. Så skjønner du at, oi, han på fremste rad i klassen min, fra den andre skolen, han er jo veldig kjekk. Så blir du forelsket. Så skjønner du, midt oppe det hele, at du er tiltrukket av gutter, mens alle andre i klassen er tiltrukket av jenter. Og du skjønner at dette er jo noe annerledes. Neste fredag så går du på ungdomsmøte i den vanlige kirken, og på den fredagen og alle fredager så holder ungdomspastoren en tale om hvorfor kirken ikke vil vie homofile. At ikke bare er det feil, men det er synd. Så går du hjem og så tenker du, er jeg synd? Er jeg feil? Og du legger lokk på alt. Og du begynner å be. Kjære Gud, vi har hørt om at du helbreder. Kan du ta bort det her? Og du ber, og du ber, og du ber. Og du gråter dine arme tårer kveld etter kveld etter kveld. For det er alt du klarer å tenke på er hvor kjekk han i klassen er. Og du legger bare mer med lokk på det. Så begynner du på Vinerodd, så får du deg en kjæreste som er en jente. Må bare prøve. Kanskje det gjør at jeg mister følelsene. Og det er bare kaos på innsida. Det å kysse føles helt feil. Det å ta på henne føles helt feil. Så skjønner du at du må si det. Så du drar hjem, og så sier du det til mor og far at mamma og pappa, jeg er homofil. Og du begynner å grine. Og du blir forvirret. Er de lei seg? Er de sinte? Og det siste du tenker at det her skal ingen i kirka få vite om. Dette er en fiktiv historie. Men det er en veldig sann historie. For dette er realiteten til mange mennesker. At når de skjønner at de er tiltrukket av samme kjønn, så er det smerte. Og det er forvirring, og det er usikkerhet. Og når vi skal snakke om det temaet her, så må vi som kirke, vi må koble hjertet vårt på. Vi skal ikke være en kirke som distanserer oss følelsesmessig når vi snakker om dette. For at vi skal kunne klare å snakke sant og ærlig og godt om det temaet her, så må vi ta innover oss smerte, frykten og lidelsen mange som er tiltrukket av samme kjønn erfarer, både i kirken og i samfunnet vårt. Forrige Pride som ble engasjert i Oslo, ikke den som var nå i fjor, men i 2019, nyhetsoverskriftene om Pride-paraden i Oslo, den ble på en måte kuppa av en historie om en av deltakerne i Pride. Så når toget var ferdig og festen over, så hadde han gått på en kiosk på Grünerløkka for å kjøpe seg noe å drikke. Og så ble han grisebanka av to fremmede menn, utelukkende fordi han var homofil. Hvis vi ikke klarer å ta inn over oss den smerten og den frykten det skaper, så må vi gjøre noe med hjertet vårt. Og grunnen til at jeg sier det så tydelig, er fordi når vi skal snakke
det vi mener sannheten om hva Bibelen sier, så må vi være påkoblet i vårt hjerte, i vår empati, så vi tar inn over oss hvordan mennesker opplever dette. Fordi hvis vi gjør det, da kan vi begynne å snakke sant om hvordan vår tro kommer i møte med det moderne mennesket. Historien fortalte effektiv, men den så sann allikevel. Så la oss lene oss inn med hjertet vårt, både som kristen, men også som medmenneske. Ok? En ganske tydelig oppfordring som sier noe om hvordan vi skal ha den kirka her i mine øyne. At vi skal lene oss inn når vi snakker om de vanskelige temaene. Ikke trekke oss unna. Ok? Ingebrigt, du skal få ta over. Det var en... Vær så god. Det var en fin innledning. Skal jeg be for deg? Ja, gjerne. La oss be sammen. Jesus, gi oss nåde. Gi Ingebrigt nåde nå. Gi han å fortelle og tale det han kjenner at skal fram, det som riktig. Hjelp oss som kirke å ta imot, og jeg ber Hellige Ånd om at du skal gi oss myke hjerter nå. Både vi som her i dette rommet, de som hører på nett. Vi ber i Jesu navn. Amen. Vær så god, Ingebrigt. Takk, Erik. Hei, alle sammen. Flere kjenner her, ja. Det fint. Flere kjent folk og noen som har reprodusert seg også. Siden siste var så hyggelig. Jeg heter Ingebrigt. Pastor i Trondheim Frikirke. Jeg kan presentere meg selv kjapt. Jeg utdannet teolog. Før det var jeg utdannet bonde. Jeg liker John Deere, ikke Massey Ferguson. Jeg liker Manchester United, ikke Liverpool. Jeg liker Rosenborg, ikke HamKam. Jeg liker sushi, ikke pølse. Jeg synder, ingen helgen. Jeg vet ikke om det gir meg noe ekstra fundament og plattform her. Kanskje det var noen som kjente distansen med en gang. Vi lever jo tross alt i et samfunn som helst ikke liker at oss å være sammen med noen oss uenige med. Så skal dere Liverpool-fans få kjenne litt på det nå. Kanskje noen andre også. I løpet av det siste året så har jeg opplevd at to av dem som står med der har gått fra å tenke at deres homofile følelser skal de ikke leve ut til å få seg kjæreste av samme kjønn. To av dem som har gjort at det temaet her har blitt så krevende for meg, og som har gjort at jeg måtte jobbe ekstra mye med det. Og at det skjer nå i det kulturelle klimaet oss har nå, og at det skjer under pandemien, det tror jeg ikke er tilfeldig. Bare siden jeg startet på MF i 2011, så opplevde jeg en sånn massivt skifte i syn. Når jeg kom dit, så kunne jeg være en av alle de konservative. Når jeg gikk ut i 2019, så var jeg en av de få. Hva var det som skjedde? Og mange her synes nok kanskje at nå kommer enda en gang skal kirka snakke om homofili. Men og så må jo erkjenne at det faktisk en av de virkelig, virkelig store temaene i vår tid. Jeg har vært nesten opp på en podcast av Washington Post, og de kunne si at andelen av folk som definerer seg som LHBT, altså lesbisk, bifil, homofil, transpersoner i USA, har gått opp fra 4,3% til 5,6% av befolkningen. Det er jo ikke så sjokkerende. Det som sjokkerende er at det har skjedd på 3 år. I generasjon Z
som da fra 13 til 23 år cirka, I den voksne delen av den befolkningen, altså 18 til 23 år, så identifiserer nå seg en av seks personer seg I kategorien LHBT. Over 16% definerer seg som LHBT. Så det her et tema som svært relevant. Og spesielt for dem som nå under 23 år. Overraskende nok så har covid-19 nå satt ekstra fart på det her. Likevel, grunnen til at oss som kirke snakker om det her, det ikke på grunn av at det så mange som strever eller noe sånt. Men jeg ønsker å låne foreningen FRI sine ord. De sier, vi har ingen å miste. Og nå oss som kirke hele tiden må ta inn over så ta inn over oss, så det oss har ingen å miste. Jesus ønsker ikke å miste noen. Og noe som har gått opp for meg mer og mer de siste årene, så det at teologi og bibelkunnskap og sånn, det kommer en bare et lite stykke med. Fordi uansett hvor mange bibelkommentarer og alt mulig sånn som du leser, så ikke det som avgjør om du bytter syn. Det har skjedd gang på gang på gang. Teologi overbeviser få. Livet, ensomheten, den overbeviser mange. Og det jeg har sett blant mine venner som har skiftet ståsted, at de nærmest skiftet praksis før de skiftet syn på de tekstene I Bibelen som taler om det. Og dermed så tror jeg oss for å snakke til det moderne mennesket trenger å gå dit hva det folk opplever. Og da Eirik ringte meg og spør om jeg kunne ta det, så forberedte jeg meg selv mentalt på å komme med den vanlige lista med sånn teologisk hvorfor tror jeg det jeg tror? Hvorfor jeg trygg I mitt tradisjonelle syn på ekteskapet? Men så ringte han og så sa han at han sa ikke direkte, men jeg skjønte at det måtte jeg bare skrote. Fordi at det viktigste var hvordan møter oss dem her. Så noen som sitter og hører på eller ser på vil kanskje bli litt skuffet over at de ikke får en utleggelse av romerne 1 eller 1. Mosebok 2. Men jeg skal heller prøve å ta seg et skritt videre. Eirik snakket forrige gang om et tema som jeg synes veldig viktig når jeg snakker om det her. Jeg liker når jeg snakker om tema homofili og start eller avslutte med å provosere dem som sitter I salen. Hvis du krever, eller hvordan du til å kreve at en person skal si fra seg hele sitt kjærlighetsliv for å følge Jesus? Når du ikke klarer å stå opp 10 minutter tidligere på morgenen bare for å lese ett bibelvers en gang. Ikke gjør det. Eller ikke villig til å droppe en sydentur, som Erik nevnte sist. Kan jeg oss som fellesskap til å kreve en enorm forsakelse av en gruppe mennesker og leve som om ingenting har skjedd selv? Det utfordrer oss veldig. Og eneste grunn til at jeg kan stå her ved Guds nåde. For at jeg erkjenner at jeg kommer til kort selv. Og at jeg kan ikke kreve, det ikke jeg som krever noe av dem rundt meg. Det forblir mellom Gud og dem. Så Eirik har tatt frem med det poenget, og så kan jeg ikke snakke om Bibelen, det jeg kan. Så nå står jeg her og skal gå litt på vattnet. Så får jeg håp at min Herre og Frelser vil holde meg flytende.
og at det han har å komme til oss et gledesbudskap, som ordet evangelium betyr. Og skal likevel bla opp I Bibelen. Dere som har den med kan finne den fram. Og skal fortsette litt der Eirik var sist. Bare for å slå en ting fast, hvordan løftet oss har. Her, Lukas 18. Skal det, vers 28. Det som har skjedd rett før at Jesus har møtt barna, lagt hendene på dem og velsignet dem. Og så har han møtt den rike unge mannen og sagt at han må selge alt han eier og har for å følge Jesus. Og så disiplene frustrert. Men Peter, han vet at han har gitt opp alt. Så han sier til Jesus, «Hva med oss? Vi har forlatt alt vårt og fulgt deg.» Han sa til dem, «Sannelig, jeg sier dere.» Og når han sier «sannelig», da er det viktig. Enhver som har forlatt hus eller kone, eller søsken, eller foreldre, eller barn for Guds rikes skyld, skal få mange dobbelt igjen her i tiden, og i den kommende verden evig liv. Jesus sin lovnad at hvis oss følger han og gir oss selv til han, så vil oss få noe tilbake. Tør oss tro på det? For de her menneskene har jo forlatt familien. De har forlatt fellesskapet. Og så skulle de gi seg til et nytt fellesskap. Men den familien, det var ikke bare et fellesskap, det var også deres identitet. De har forlatt familieidentiteten. For et par år siden så var jeg tilbake hjem I Rennebu, som da den plassen jeg fra. Skulle være med på en oppsetning av en musikal. Og så var jeg på øvelse dag 2, så var det en som kom til meg og sa at mora har fortalt henne at hun syntes det var så trivelig at denne kvamguten var med også. Og jeg kjente sånn umiddelbart ordet der, kvamguten. Jeg ble kjent sånn byrde av at der han der bedehusfyren som tilhører denne klanen som reproduserer seg masse, og får masse barn, fyller opp karavella og alt. Og jeg bare kjente det som en sånn identitet, en sånn boks trykket ned over meg. Men jeg kan ikke flykte fra han. Det jo min familie. Jeg kan ikke bare si at jeg liksom ikke har 13 onkelbarn. Det en del av min identitet. Men her snakker Jesus da til disipler som har forlatt alt det her. Så sier han også, jeg har et gledesbudskap til dere. Dere skal få så mye tilbake ved å følge med. Kanskje ser det ikke sånn ut som du tror. Dere skal få det. Ikke bare I himmelen, men her og nå. Det løftene jeg står på. Vær tro mot deg selv. Finn ut hvem du og leve ut fra det. Bare du vet hvem du egentlig Det ikke det du har mellom beina som definerer hvem du Det det du har mellom ørene. Det budskapet som det moderne mennesket blir innprentet med igjen og igjen og igjen. Og så lever I en tid der identitet hot. Men identitet ikke bare hot. Det marked, og det politikk. I den tidlige homobevegelsen så snakket han om at folk var født homofil og måtte få lov til å uttrykke seg ut fra det. De hadde ikke noen valg, det var sånn det var. Han snakket om seksuell orientering eller legning. Det stadig forlatt, fortalte jeg med denne podcasten fra Washington Post. Den nye LHBT-bevegelsen
snakker nettopp om flytende identitet. Fascinerende nok så har de på en måte blitt enige med Living Waters og til helhet og alle de her som hele tiden snakker om at liksom, seksuelle følelser, det kommer og går. Det mer og mindre flytende. Det endres gjennom livet. Og nå snakker en mer og mer om en flytende identitet. Og faktisk så sånn at stadig flere, det en massiv økning av jenter som nå defineres som bifil i USA. Og non-binær. Altså, vil ikke plassere seg på gutt-jente-skalaen. Og skal anerkjenne LHBT-miljøet sin opplevelse av at folk skal få lov til å kjenne at de vet best hvordan de selv er. At de skal få lov til å leve ut ifra det her. Og at mange skal slippe trakassering. Men når du blir oppfordret til å lete dypt inn i deg selv om hvordan du selv er, hva ser du da? Hvis jeg ser dypt inn i meg selv, og mine lengsler og alt mulig sånn, da dukker seksualiteten ganske fort opp. Og seksualiteten blir vår identitet. Men kom du har en seksualitet som er din identitet, og du ikke finner noen, hvordan er du da? I et samfunn som har gjort seksualitet til vår identitet, vårt kjønnsuttrykk til den oss er, så står oss stadig i fare for fall. John Piper, som mange kanskje kjenner, han sier at vår identitet, eller vår sjel, det som et solsystem. I midten av solsystemet så er det en sol. Og hvis den sola ikke er der med sin tyngde, sin størrelse, så vil alle planetene slutte å gå i bane og bare gå rundt omkring og bare krasje rundt om i universet. Men hvis det er en kjerne der, så vil planeten gå i ring. Og alle oss som har holdt på litt med trosforsvar vet at hvis sola ikke står akkurat der i forhold til jorda, så har det ikke vært liv her. Oss trenger at vår identitet har en kjerne, og da kan oss i kirka juble. Fordi at oss har fått tildelt en identitet fra vår skaper, som er så mye større og så mye bedre enn alle andre forsøk på å prøve å finne seg selv. For når Jesus skulle starte sin gjerning, da var det første han fikk høre sin identitet. Du er min sønn, den elskede. I deg har jeg min glede. Og når Bibelen snakker om oss mennesker, så snakker den bestandig om oss mennesker, sin identitet i relasjon til Gud. Har dere tenkt på det? Det står aldri, å, så vakkert mennesket er i sin livsutfoldelse. Nei. Det står, Gud skapte mennesket i sitt bilde. Eller, jeg takker deg for jeg vet at jeg er underfullt laget. Dette er min sønn, den elskede. I sentrum står Gud av vår identitet. Og hvorfor sier jeg det her? Jo, det er for at oss skal ha frimodighet på det at oss, det oss har å komme inn i en inn i et samfunn som bare blir mer og mer fragmentert, og der folk leter mer og mer inn i seg selv etter hvordan de er, så kan oss som mennesker som vet at oss står i en relasjon til far, og det er vår identitet som hans elskede barn, det kan oss gå ut med. Men det gjør også at oss skal være obs på såret som oss kan påføre. For at et menneske som har gjort det seg sin identitet, sin legning, for eksempel, som vi snakker om nå. Hvis du sier, jeg er glad i det, men jeg aksepterer ikke måten du lever på, eller jeg anerkjenner ikke den, eller jeg synes ikke det er greit, så hører ikke den det du tror du sier. Fordi den hører, han hører, jeg liker ikke homofil livsstil. Ergo, han liker ikke med. For det er jo min identitet.
glad for at jeg tror på en Gud som elsker meg uavhengig av hva jeg føler, uavhengig av hva jeg presterer seksuelt, uavhengig av hvor mange barn jeg får, uavhengig av alt. Og jeg må stadig vende tilbake til det. Men når vi har funnet vår identitet, da kan vi blomstre. Og det fri og kirka enige om. I kjølvannet av vår identitet så følger en viktig og avgjørende, men vond følelse som heter skam. Skammen forteller oss du feil. Og veldig mange i det homofile miljøet kjenner på den. Eller mange, veldig mange som kjenner på homofile følelser, uavhengig av hva de definerer seg som, kjenner på det. Skammen blomstrer i mørket. Menneske blomstrer i Guds lys. Og jeg har ikke møtt en eneste person som strever med homofile følelser, som ikke har kjent veldig mye på skam. Og Alexis Lund, han fortalte til dere på gudstjeneste for et par uker siden. Skam forventer avvisning. Så hvis det kommer inn en person her som skammer seg over et eller annet veldig dypt, og at han føler seg feil, så vil han forvente at dere avviser ham. Det det skamfølelsen sier. Så det mange som så sjokkert når de ser homofile som bare forlot miljøet. De var jo så inkludert, og så elsket denne personen, og så nå driver de og skriver på Facebook at oss støtte den ut. Og så gjorde de det. Men den personen opplevde det. For at hele hans hjerne var programmert for skam, for avvisning. Sånn bare det at du snakket med en annen en i stedet for han på et tidspunkt kunne oppleves som skam. Som avvisning, mener jeg. Og det gjør at vi må være ekstra oppmerksom på alle de her sårbare som vi vet sliter med skam. Om det homofili eller om det et eller annet annet. De må inkluderes. Det sånn at de fleste som jeg har møtt, uavhengig av hva vi tror og tenker om hva som årsaken til homofile følelser, alt mulig sånn, den kan spille deg til sies. Men de aller fleste jeg kjenner enige om at veldig, veldig mange homofile har relasjonelle sår. Et pappasår, et mammasår, en klassekamerat som kalte den homo, en klassevenninne som sa at du ikke noe pen jente. Psykologer og andre enige om at et hvert relasjonelt sår, et traume, kan kun helbredes gjennom nye relasjoner. Sunne relasjoner. Hvordan er det oss som kirke kan være sunne relasjoner for? Og jeg tror at det en av grunnen til at vi har fått en ny utvikling i homobevegelsen. Før snakket han om seksuell orientering, så snakket han om seksuell identitet. Nå snakker han om seksuell minoritet. The gay community. En mer lukket gruppe der de kan få kjenne seg elsket. Og en intervjuet for et par år siden når jeg skulle forberede en lignende greie, han sa det å være i homomiljøet, det var så befriende. For der ble det sett, der ble det elsket. Som kirke så har vi sett kalt å være fellesskap. Og det det vi skal få lov til å være. Første biten min handler om at vi har identitet å tilby. Nå skal jeg snakke om fellesskapet og så har å tilby. Jøde eller greker, slaver eller fri, mann eller kvinne, snakker Paulus om. Og så alle etter Kristus. Homo eller hetero. Brun eller hvit. Og så alle etter Kristus. Og så kan alle få lov til å være en del av hans kropp. For et års tid siden så ble det veldig godt kjent med en mann.
Han var da I et forhold med en annen mann. I løpet av fjoråret så fikk jeg overvære at de gifta seg. Og fikk barn. Jeg tilbrukte veldig mye tid sammen med han her. Det var nesten som han flytta inn hjem til meg. Og så var det nesten familie. Jeg tenkte jeg skulle få opp bildet av han. Det han til venstre der. Han. Han heter Mitchell. Han en del av TV-serien Modern Family, for dere som har sett det. Og også tilbringt veldig mange timer sammen det siste året. 11 sesonger med 25 episoder hver sesong. Ingen sånn stolt Jesus-følgeøyeblikk det siste året, men han da en del av en familie. Og selv om dere ikke kjenner han, så kan jeg gi litt bakgrunnsinformasjon. For jeg tenkte, hvis vi skal, om kirke skal møte noen, så må vi møte en jeg kjenner godt, og jeg kjenner Mitchell godt. Han har en far som heter Jay, som han konstant skuffet. Han, Jay, faren, han satt bestandig alt for høye krav og var kritisk til henne. Og bare glimtvis viser henne kjærlighet til sønnen. Mitchell, han ble kontrollert av sin eksentriske og gale mor og søstre. I tillegg så var han jo helt annerledes enn andre guttene og ble mobba. Hvis hans sine sår kun leges i relasjoner, hvordan ville det også vært for Mitchell da? Du som familiefar, har din sønn noen kamerater som trenger litt ekstra støtte? Du som en del av volleyballlaget, det noen der som du trenger å inkludere litt ekstra? Og må jeg beklage til alle damene, fordi at jeg skrev masteren min om maskulinitet. Så det det jeg kan. Så jeg skal ikke uttale meg så mye om femininitet, men det, i tillegg så jeg mann, så jeg skal ikke uttale meg uansett, har jeg lært. Men i maskulinitetsforskning så han snakker om hva det som liksom gjør at du får en maskulin identitet, og en av dem det det at du har en veldig sterk gruppetilhørighet. Og for å bevise din manndom så må du være spille på lag med den maskuline egenskapene som verdsettes der og da. Til meg så var det å kunne undertrykke egne følelser og kunne være god i fotball. Det var det. Kunne du det, så var du god. Spilte du dårlig en fotballkamp, så klatret du raskt ned på rangstigen, eller begynte du å grine I klasserommet fordi du ble stokket av en veps, så var du langt ned på rangstigen igjen. Dette faktisk liksom reelle data. Veldig mange av dem som utenfor, de blir holdt utenfor med ord som homo, eller noen plasser, bondeknøl. Og så blir de innenfor holdt sammen med ord som gutta, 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 gutta. Hva jeg prøver å si her? Jo, jeg tror det så mange som kommer inn I det miljøet her, og så føler de seg umiddelbart utenfor. Jeg et sånn som han, jeg et sånn som jeg henger ikke med. Og det spesiell utfordring til oss gutter, for at oss så dårlige på å inkludere. Jeg skal avslutte. For nå har jeg snakket så mye om psykologi og alt mulig sånt. Så jeg også må kjappe tilbake til Bibelen for å avslutte. Og jeg nå bytter bibeltekst rett før. Så skal til Johannes 11. En tekst som oss kanskje ikke tenker har noe med dette å gjøre I det hele tatt. Johannes 11, 32. Lazarus død, og Jesus kommer til søstra Maria og Martha. Da Maria kom dit Jesus var og fikk se ham, kastet hun seg ned for føttene hans og sa, «Herre, hadde du vært her?»
ville ikke broren min vært død? Da Jesus så at hun og alle jødene som fulgte henne gråt, ble han opprørt og rystet i sitt innerste. Han sa, «Hvor har dere lagt ham?» «Herre, kom og se», sa de. Jesus gråt. Har dere tenkt på at Jesus gråt der? Hvorfor gjør han det? Han vet at om 5 minutter så skal han vekke opp at Lazarus. Han vet at i andre enden av denne fortellingen her, så er det en lys slutt. Jeg vet når jeg møter min homofile kompis at jeg tror virkelig at det er noe bedre for deg i andre enden om du gjør det slutt med kjæresten din. Men Jesus, han hopper ikke dit. Han sier Lazarus skal stå opp igjen. Bare slapp av, ikke grin. Nei, han blir rystet i sitt innerste. Han lytter til deres smerte og sår. Dietrich Bonhoeffer, han sier, et menneske som slutter å lytte til et annet menneske, vil straks slutte å lytte til Gud. Det er den sikre åndelige død. Jesus, vårt forbilde, han som oss skal etterligne, han stopper opp og så er han der sammen med dem. Ja, det er vondt. Jeg griner med det. Jeg lytter. Dietrich Bonhoeffer sier, og den første tjeneste man skylder andre mennesker i et fellesskap består i å lytte til dem. Like som det å elske Gud begynner med å lytte til hans ord, slik begynner også kjærligheten med å lytte og lære å lytte av dem. Dessuten så elsker mennesker å fortelle om seg selv, så det bruker å gå ganske greit. Når jeg snakker nå, så dukker det opp mennesker, tror jeg, i alle vårt bilde, i bakhodet. Hadde du noen gang spurt dem, hvorfor for du? Hvordan var det for det? Å forlate fellesskapet fordi at du var homofil? Eller hvordan var det for det? Å forlate fellesskapet her når du ikke trodde lenger? Hvordan var det for det å oppleve det som denne historien som Eirik fortalte? Hvordan var det for det? Så ja, og så har jeg et gledesbudskap å komme, og så har jeg et budskap om et fellesskap som stikker mye dypere enn vår seksuelle orientering. Og så har jeg et fellesskap som stikker mye dypere, nei, en identitet som stikker dypt ned i Guds allmektige skaperhender. Og så har jeg et budskap å komme, men har oss ører som lytter. Gode far, takk for at du lytter til vår bønn. Takk for at du lytter og gråter med alle dem som har det tøft. Du ser alle oss kjenne som strever. Hjelp oss til å være lys i mørket. Hjelp oss til å være full av nåde og sannhet, sånn som du var full av nåde og sannhet. Vis oss din vei og gi oss evne og vilje til å gå den. Amen.